Yes, yes, yes. Og jeg gleder meg, jeg gleder meg, jeg gleder meg. I want to talk to mamma når he lands there. Jeg ser rullebanen gåre da. Jeg ser rullebanen gåre. Kanskje jeg ser G? Mørkt. Sånn, sånn fra. Banden heter fly. Hæ? Hvorfor går vi over den rullebanen? Hva? Hva står det der?